Valg av utdanning og yrke er noe av det viktigste du gjør i livet. Du vet kanskje hva du vil bli, eller kanskje du vet hvor du vil utdanne deg, men ikke helt til hva. Det er tusenvis av skoler og utdanninger i Norge. Vi har samlet all informasjon om disse på utdanning.no, slik at du kan sammenligne og finne utdanningen som passer for deg. Hos oss forteller folk i ulike yrker om sin jobb. Hva gjør en fiskeoppdretter? Hvor mye tjener en pilot? Hvordan utdanner du deg til helsefagarbeider? Du finner dessuten informasjon om dine rettigheter, om opptakskrav og søknadsfrister. Du kan også regne ut snittet ditt og se hvilke utdanninger du kan komme inn på. Få inspirasjon og tips. Utforsk dine interesser på utdanning.no.